har kongefamilien og skyter vi ned. Vet du hva? Tror du ikke vi driter I det? Du wack som faen, men skruter for det Langbein Tror du ikke vi driter I det? Syns du dette en kjip MP3? Fuck you! Tror du ikke vi driter I det? Kommer kvalm med balltre for å grise oss med? Det hadde ikke vært så sinnssykt kult da Den tøffeste mannen